Ja, ok. Step up med utfall. Og push-ups på steppkasse. Stram magen, begge to. Er vi klar? Ja. 20 stykk, begge to. Ok, kjør. Ja, bra jobba. Kom igjen. Dypere ned. Bra. Fortsett. Veldig bra. Kom igjen. Hvilket merke har du på skoen, Linni? Nike. Kom igjen. Kom igjen. Fokus. Rett holdning. Kom igjen. Kom igjen. Jeg svetter ikke da.